Hei, velkommen til Kristoffers hjørne med meg, Kristoffer. Ja, vi skal, i dag så skal vi ha om demokrati, ytringsfrihet og medier. Demokrati er en styreform som baserer seg for at folket bestemmer hva slags politikk som skal føres. I Norge har vi demokrati. Ytringsfrihet. Ytringsfrihet er en rettighet som innebærer at du kan si hva du mener og motta hva andre mener, uten å ha innblanding av myndigheter. For et vakkert fjell! Jeg synes ikke det var så veldig fint. Greit. Du har ikke lov til å si ting som kan såre andre, som for eksempel: du skulle vært død! Du er en mongolid bæsj! IQ er noe dritt! Du skriver som en kråke! Du er ikke verdt en dritt! Sjampo lukter bedre enn deg! Mediene er ikke noe unntak. De må også holde seg innenfor ytringsfrihetens grenser. Mats er en idiot!